Syns du ikke Henning og Petter helt hjemme? Sorry. Hvordan kan du mene det? Det er Vegard og Bård. I kveld så det premiere på nytt program på TV Norge, Stories from Norway. Og før jul så skrev VG at nå det TV-comeback for Ylvis. Føles det som et comeback? Nei, det VG som tok av igjen. Jeg ble litt overrasket sånn sett, men vi har jo vært vekk det har jo tatt 2 år vel, nesten. Men du vet at vi jobber jo litt med TV-program når TV-programmet ikke går på TV også. Det det VG ikke har fått med seg. Nei, og det helt greit at de ikke har fått med seg. De kan ikke få med seg alt i den avisen. Men jeg skjønner jo det for folk at da tar det litt lang tid imellom. Game of Thrones har jo også comeback nå. Det tar litt grann tid å skrive og lage alt sammen. Ja da. For de som ikke har fått med seg konseptet, så det en slags dokumentarmusikal, eller hvordan vil dere selv beskrive det? Jo, det fint det. Det er veldig faktabasert? fint. Ja. Altså det er jo på en måte en slags faktabasert musikal, men så slenger vi også inn de ekte menneskene som blitt intervjuet om dette. Så de får... Det som om du har en Urix-sending da, og så hvis noen sier noe gøy, så tar man tak i det og lager noe moro ut av det. Og det høres ikke bare ut når du sier det på den måten. Nei. Men var det en spesiell nyhetssak som dere så som tenkte dette her hadde jo vært gøy å spilt ut eller blåst opp? Nei, det var vel motsatt. Ja. Vi snakket om hva i all verden skal vi lage nå. Når vi leier av å lage talkshow, så var det jo, det er jo på en måte en blanding av alt det vi synes var gøy med talkshow da. Lage musikk, holde på med humor, men også ting som ekte. Så prøvde du liksom å bake det ihop på et vis. For det jo Stories from Norway. Det liksom historier som de fleste nordmenn vil huske, eller? Ja, både og. Det var ganske vanskelig å plukke ut de historiene, for de må på en måte det må være historier som slutter med noe, og det kan ikke bare være ting som renner ut i sand. Og så må det være personer med liksom karaktergalleri som vi kan boltre oss i, og så... Det jo fint at det en litt morsom sak i utgangspunktet, litt sånn som Stupetårnet. Ja, Stupetårnet i Hamar, det jo liksom sentralt i første episode. Det jo en sånn ting som de fleste av oss husker. Ja, men som man kanskje ikke vet så mye om da. Fortell for de som ikke har fått med seg den store Stupetårn-debatten som har rast i Altså det var jo da når Stupetårnet først ble jo fremmet et forslag om å få 40 000 kroner til å se om dette var en god idé. Og så fikk man bevilget... Og der synes jo mange at det var mye penger å bruke. Men så fikk man bevilget 1,5 million til å bygge et stupetårn. Og så, lang historie kort, det endte med å koste nesten 30 millioner. Hvorfor skjedde det? Nei, det var jo en budsjettsperk på 2000 kroner. Og det 2000 kroner? Nei, 2000%. Og det jo litt det vi synes charmerende, at det en sånn typisk norsk kommunepolitikk-sak. At det baller på seg, men det går jo. For å bare hente litt mer penger da. Men ja. Vi skal høre et lite klipp fra premieren i kveld da, hvor dere tar tak i denne saken på deres egen musikalske måte. Okay, just 5 more minutes now. Hello, I'm Guy. Now they already know. Just say what's on your mind. Show the drawing and you'll be fine. 'Cause there's one thing we've been missing in this town for far too long. A place to die for people who like diving. Oh, I swear I'm gonna build this town a brand new diving board. It will be beautiful, fantastical, affordable. Og det jo helt inn i musikalsjangeren. Dette kunne jo vært fremført på en... high-end-scene. Og det kommer det sikkert til å bli. Ja. Det høres ut som det kunne vært en låt i Frost, for eksempel. Ja, bortsett fra det teksten. Jeg kanskje ikke først enig, men det jo hyggelig sagt det. Men dette jo ganske tradisjonell. Dette var liksom den første låten vi lagde, og den jo veldig sånn musikalete. Vi beveger oss ganske mye sånn vekk fra det, og eller vi gjør begge deler. Men dere hadde jo visning av dette på Hamar. Hvordan var mottakelsen? For der satt det folk i salen som var jo med på denne Stupetårn-saken i virkeligheten. Ja, her så synger jo jeg da som han Geir Byberg, som var initiativtager til hele, som har blitt på en måte Stupetårnets far, som har jo vært sikkert tungt å bære av og til, men som nå tror han bærer med stolthet. Men han satt jo i salen og så dette for første gang. Han ble jo da intervjuet først av oss, og da fikk han jo vite noenlunde hva han skulle være med på, men vi visste det jo ikke helt selv heller. Så han så jo dette for første gang, og det klart, hvis han hadde syntes at det var en veldig dårlig fremstilling, så hadde det jo blitt litt ubehagelig. Han ble jo litt rørt, ble ikke det?
Han sa at han gjenopplevde litt prosessen, da, og at han følte litt de samme følelsene som han... Det var så dramatisk som dere Ja, på lagde det tyngste så tror jeg han hadde det ganske kjipt, faktisk. Når ting kostet masse, og folk ville senke tårene, og det var jo dårlig stemning i den periode. Det var jo ikke så gøy. Men det endte vel... Jeg tror det har endt bra for de også. Det er blitt et kjent tårn i hvert fall. Men hvilke andre saker er dere innom? Det er 7 episoder som skal vises. Episode 2 som kommer neste uke, den handler om Justin Bieber. Når han hadde konsert i forbindelse med senkveldopptak i Chateauneuf, og gikk av scenen etter en låt, fordi han sølte noe vann på scenen. Og i stedet for liksom tørke det opp, så satte han seg heller i flyet sitt og dro hjem. Og ble veldig mye oppstandelse i Norge, bare at han skulle komme og så denne store skuffelsen og sånt. Den episoden heter jo hos oss Superstar in Norway, for den handler jo om den også handler om liksom nisselandet Norge, sant? For vi avslutter med blant annet et bilde av et avisutklipp fra Sunnmørsposten, tror jeg det, der det står sånn Justin flaug over Hareid. Justin flaug over Sunnmøre på vei hjem. Kan ha sett lysa fra Hareid. Det er liksom så stas at du kan ikke få sagt det. Det er du som spiller Justin Bieber i denne episoden. Ja. Du er utrolig lik. Jeg har sett klipp. Jeg må jo ofte si til folk at det var ikke Justin, det var meg. Nei, du må vel ofte si det på byen også, at I'm not Justin Bieber, I'm just Vegard. Relax, men dere har kanskje hørt det, Fox legger til det der, så er det hvis det er sent nok. Vi kan ikke spille noen av de musikalåtene, for de ligger ikke ute, altså det er ikke... Nei, vi jobber med det, de kommer. Holder på. Ok, vi er litt tidlig i året. Spiller på følelsene våre. Det er Kenny G sin. Det var The Cabin. Vi har dere Ylvis på besøk. Det er en ting jeg ønsket å prate med dere om lenge, som slo meg da i fjor, for da kom den grusomme saken med Ubåt-Madsen, som nå er tiltalt for drap på journalisten Kim Walls, og ganske kjapt etterpå så jeg noen nettsaker på at han har jo vært med i et av deres program. Dere har møtt Ubåt-Madsen på Nordens herligste for 10 år siden. Ikke bare det, vi har vært med Ubåt-Madsen ned i ubåten, og skulle egentlig på tur. Ja, han satte jo i gang noe. Vi begynte å gå nedover der. Ja, nei altså, det var jo liv i ja, det var han satte i gang noe i gata. Ja, og så tenkte vi at Men fortell, hvordan er det dere fikk vite at det er jo han? Nei, det var jo ganske kjapt å se. Han heter jo egentlig, han kalles jo egentlig, nå kalles han Ubåt-Madsen på grunn av de historiene der, men han kalles jo egentlig Rakett-Madsen. Så han har gjort en rebranding nå i de senere år. Men hvor lenge var dere sammen med han når dere gjorde opptak? Nei, vi var en formiddag. Ja, og han var jo ganske sånn arrogant. Ja, vi likte han ikke. Vi likte han aldri helt, fordi at han insisterte på å snakke engelsk. Okay. Ikke det at det var sånn, men jeg tror det var bare fordi han ville liksom ha mest mulig gjennomslagskraft. Ja, han takket nok ja til det intervjuet fordi at han trengte jo penger og sponsorer, sant? Han skulle jo være første danske ute i verdensrommet. Og han har jo peiling på det han driver med. Det er ganske imponerende, denne ubåten og alt sånt. Det er bare det som skjer inni der som ikke er fullt så imponerende. Men hvordan reagerte dere da dere skjønte at fy søren, det er han fyren der? I begynnelsen så det var vel ikke alle som skjønte helt hva som foregikk i begynnelsen der, sant? At det hadde vært et drap. Han framstår jo som en hyggelig fyr, sant? Du har det klassiske når han kommer i land der, blitt reddet og går i denne kamodrakten sin, så fremstår han bare som en fyr som er glad for at han har blitt reddet, og han har jo satt fra seg hun på kvelden et eller annet sted der. Så i begynnelsen så tenkte jo ikke jeg så veldig over at han var, hadde jo aldri forestilt meg at han var en sånn skrue som han er. Det er en drapsmann. En clean gal drapsmann. Mest sannsynlig. Men har dere vært, for dette klippet ligger jo ute på YouTube, det var der jeg fant det i hvert fall. Ja. Har dere vært og sett på det selv i etterkant? Ja. Nei, jo, jeg fikk i hvert fall tak et bilde. Jeg vet ikke om jeg så episoden. Men det er ikke knall underholdning det heller. Hvordan framstod han i det programmet? Hvordan var med dere da? Jeg tror vi vinklet saken litt på at han var litt fjern, for han stakk litt sånn av, og han var litt sånn middels interessert i å bli intervjuet i det hele tatt.
Så vi gikk vel litt rundt på egen hånd, gjorde ikke det? Jo da. Og bare filmet at vi bare drev og vaste rundt der nede, sånn som jeg husker det. Så ja, men jeg var spesiell type, helt klart. Man vil jo alltid bli overrasket over at noen er en drapsmann. Men jeg ble kanskje ikke så overrasket som hvis det var min mor. Nei. Nei, for han var Hun kunne aldri gjort Hun noe kunne sånt. ikke gjort det. Nei. Ikke gjort det hun har tiltak for. Det er noe av det hyggeligste noen har sagt til foreldrene sine. Ja. I 19. Nei, det tror jeg altså, Det mener jeg. Hvis hun hadde vært en drapskvinne, da ble jeg veldig overrasket. Ja, veldig. Ja. Dere skal få påfyll på kaffekoppen. Var det, og apropos hits, vi må snakke litt grann om The Fox, en av de mest kjente låtene som dere har laget. Det er jo en tulletekst, men utrolig catchy og fengende poplåt, laget med Stargate. Tusen takk. Tusen takk. Takk for det. Men det som jeg synes er litt, bare hvis jeg får skyte inn det, Ja. I en periode der så var jo den litt populær, og hadde det har jo for så vidt fremdeles mange 100 millioner views, og det var litt stort, men nå, for en stund siden så var vi inne og sjekket, og nå er det, på grunn av Alan Walker og Kygo, så er jo det den tredje mest populære videoen i Fana. Det synes jeg er veldig gøy. Det er liksom en tredjeplass. Den beste er jo liksom ned fra Skjold, og så er det Og den har vært helt der oppe. Men jeg husker jo disse dagene da det eksploderte med The Fox, og jeg brukte veldig husker jeg mye også. tid på det selv. At jeg våkna opp litt sånn nesten midt på natta for å gå inn og sjekke, er det noe utvikling? Det ble sånn sportsbegivenhet i Norge, at vi fulgte med, og det rant jo inn. Og dette var jo bare egentlig en promo for showet deres. Ja, ja. Ble dere overrasket over hva som skjedde? Nei, jo. Det var jo det er klart at vi ble. Men satt dere sånn selv også? Sånn som jeg satt Nei, vi var hjemme litt sånn, og fulgte med? vi var litt inne i det, så vi fikk jo konstant på en måte en slags buzz, eller folk ringte jo, det ble jo mye intervjuting og styr, så vi var jo litt inne i den boblen selvfølgelig. Passet jo selvfølgelig også veldig dårlig, selv om det selvfølgelig alltid passer bra, men dette var jo promo til første episoden i talkshowet, sant? Så vi hadde jo liksom fulgt opp med vi hadde planer, for å si det sånn. Ja. Og så kom det der opp og alt. Men som du sa, altså, det ble veldig mye oppmerksomhet rundt og mange intervjuer og sånn. Dere ble jo intervjuet liksom på de merkeligste steder. Er det noe dere husker liksom spesielt godt? Jeg bare synes at hele det året var helt sånn vilt gøy å få være med på, for det er akkurat som du får være med i en sånn episode av Entourage eller Californication. Altså det er helt sånn, du får oppleve alt det som du bare har sett på TV. Og det var veldig, mange av de intervjuene var helt spesielle. Jeg husker vi lå bak i baksetet på en bil og ble intervjuet av Al Jazeera. Husker du det? Stemmer det. Vi var i LA, og så snakket vi med liksom sånn her, altså på Skype sammen med Og det var, vi var ute og kjørte, vi skulle fra A til B, og måtte bare stoppe på en sånn helt random sted, fordi at akkurat da hadde Al Jazeera tid til å ta oss. Og en annen gang så var vi på en sånn BBC-link til Singapore, og de trodde at Ylvis var en fyr, selvfølgelig. Så de hadde satt frem en stol og en Nå mikrofon. kommer han. Nå kommer Hair Mr. Ylvis, og så tok vi stein, saks, papir, og så ble det jeg som skulle sitte i stolen, og så sneik Vegard seg inn og gjemte seg bak stolen. Og så sa jeg bare plutselig midt inni at yeah, it was actually two of us, og så stakk Vegard bare hodet opp over bordkanten. Under intervjuet? Og det syns ikke de i BBC eller CNN eller hva det var så gøy. De i Singapore likte ikke Det, den. vi synes det var veldig Ja, gøy. vi likte det veldig godt. Men en ting er jo den oppmerksomheten som dere fikk da i utlandet, alle ville snakke med dere, og så var det her hjemme i Norge, hvor apropos den Justin Bieber-saken, hvor dere også ble vitne til Presse-Norge som mister hodet helt. Ja, det var jo helt koko. Jeg husker når vi var i Los Angeles første gangen, så var det sånn, de lå i buskene ish, og rapporterte om hva vi spiste til frokost og sånn så. Det var Bård tar seg en bolle musli og et glass appelsin, tror jeg det stod. Han er egentlig en helt vanlig fyr. Det der Og synes jeg- de hadde jo også live-kamera fra reveinnhegningen i Bjørneparken i Flå. Der du kunne følge revene der. Er det sant? Ja. Men akkurat det synes jeg var pinlig. Sånn på veien. Det var sånn jeg sendte Jeg melding elsket hjem. det. Ja, Vegard elsket det. Nei, men sånn, og liksom, sorry, dette var ikke meningen, Norge. Jeg kjente du litt på det, at Ja, du eller- fikk lyst til bare sånn, det var ikke det som var planen, at dere skulle ha live. Dette er ikke vårt opplegg. Vi skjønner at dette er kødd, og vi skjønner at dette er bare dust. Og så er det så gøy, for du blir behandlet som sånn ekte popstjerne i noen døgn. Ja. Og så er du bare tilbake igjen i sånn. Men jeg smugla inn hemmelige innganger og livvakter. sant? Og så Og hemmelige navn, og det var masse styr. Og så er det jo bare å gå ned i lobbyen, for det er ingen som kjenner deg igjen. Du er jo ikke akkurat Michael Jackson.
Men når du kommer liksom Hva var det hemmelige navnet ditt? Nei, jeg het Fred Flintstone, og du het Barney Rumble. Ja. Og spesielt når vi var i Hongkong, så husker jeg at vi sa til dem at ok, nå når alle har gått, jeg heter Bård. For da hadde en sånn her bodyguard som sto utenfor. Ja, stemmer. Og han nektet å slutte å kalle meg Mr. Flintstone. Mr. Fred. Mr. Fred og Mr. Flintstone. Mr. Barney, Så Mr. sa- Fred. Ja, jeg sa, ok, jeg heter Bård, du kan kalle meg Bård. Vi skal jo være litt sammen disse døgnene. Yes, Mr. Flintstone. Nei, du trenger ikke å si det. Men det er jo sånn man hører at Rolling Stones eller Paul McCartney eller Rihanna kan sjekke inn på hotell under falsk navn. Det er Ja. liksom oppe der. Men de er jo kjendiser på ordentlig, holdt jeg på å si. Vi Det- ble jo også smuglet inn bakveien i dette flotte hotellet i Hongkong. Inn der som søppelet, sant? Som stinker sånn. Og da er det litt sånn, det er jo litt fancy, sant? Lady Gaga-inngangen. Inn der, opp, kjempefancy rom, sant? Og alt var flott. Og så lå dette hotellet i samme bygg som et kjøpesenter, så da gikk vi bare ut, for vi skulle handle. Og der var det jo selvfølgelig ingen som kjente oss igjen. Det var bare helt streit, og da var det ingen med oss, så da kunne vi bare gjøre det. Og så kom vi tilbake igjen til hotellet, og der står det 2 jenter utenfor med sånn notatblokk, og jeg tenker, da får vi i hvert fall litt grann for egoet. Og så bare skulle de gjennomføre en undersøkelse om hotell. Det var ingen. Det var ingenting. Så You don't recognize the Revy Brothers from Norway? Det er mindre væpnede vakter nå om dagen. Ja. Men det Ja. blir jo litt sånn fjerner dere litt fra låta da, når du må sitte intervju etter intervju og bjeffe og komme med eksempler på hva reven sier, og så var det jo ikke tenkt egentlig sånn. Nei, Ikke det er sant? sant. At jeg har sett klipp som ligger ute på YouTube av programledere som har revører og sitter og hiff, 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 og som dere liksom må Sånn som du gjorde nå. Du mangler bare ørene. Fiff, fiff, fiff. Det gjorde du faktisk. Men når dere har liksom vært rundt på alle disse spesielle greiene da, som det høres jo kjempekult ut, men så kommer han liksom hjem og skal sitte i sofaen og spise middag, og er det liksom krasjlanding, eller er det bare deilig å komme hjem da? Nei, det er ganske digg akkurat det, Ja, det er det. Ja. synes jeg. Vi er jo opptatt i Norge, så man blir jo norsk i hodet av det. Men det er deilig å ha. Når vi var i Hongkong der, så var vi på en veldig kul konsert og spilte og sånt, og Stevie Wonder spilte, og det var jo grei line-up. Og så så jeg tok et tidligere fly hjem enn Vegard, for jeg skulle ha en sånn trampolinebursdag for datteren min, og det var mye styr med det. Og jeg måtte henge opp masse ting og sånt. Så Vegard, han fikk jo se hele denne Stevie Wonder-konserten og var på fest med alle de celebsene, mens jeg Måtte montere. Men for en trampolinebursdag det ble. Ja, den ble kjempebra. Ja, det ble helt awesome. Ikke sant? Og Da var Stevie det Wonder spilte bra også. Ja. Ja. Kan jeg melde. Tusen takk for at dere kom, og da kan man altså se det nye programmet deres klokka 21.30 på TV Norge i kveld. Vi skal høre CLMD og Skinny Days med Slow Me Down.